Som dere ser så er gjengen tilbake i kjelleren igjen. Jeg er lei. Dette er hva jeg kaller søt. Herlig plasma. Jeg kommer definitivt til å ville ha mer av dem, men det får ikke, fordi han er snart. Oh my god, ok, greit, ok, ja, jeg har noen valg. Oh, hun vant faktisk! Yes, det kommer flukken. I love it! Vlad har fått sangferdigheter, han kan for... Vlad, jeg tror ikke du har fått flukken. Det er ikke sett, det er en serie tre. Jeg tror ikke du har fått ti serie tre. Greit, spør om å være venner. Vladdy, Vladdy, Vladdy. Diskutere nye spill. Del hemmelighet. Gjør dagen lysere. Diskutere onde planer. Han er faktisk ung voksen. Det hadde jeg ikke sett for meg. Vi prøver å flørte litt. Sjekk replikk. Spør om single. Gi kompliment om utseende. Det er en kjedelig samtale, så det er... Åh, det her går ikke bra. Sjekker replikk. Åh, han liker deg ikke! Ok, jeg ser den på ovnen der. Og... Ingenting vil gå som jeg vil ha det! Så det vi da... Stinker den bare, er det det som er greia? Åh... Jeg tenkte vi kunne prøve å lage en brann da, og så bare, åh, dreper vi alle sammen. Hvis jeg går inn hit, så kan du få tilbake PC-en, Catherine. Så heldig du er. Sånn, og så... Ok, først og fremst det jeg må gjøre. Fordi det her er... Noen av dere spurte til. Del den her. Ja, den er ikke hva jeg skal kalle den. Hashtag norske simbe, den tagger jeg alltid bruker. Vampyr. Hashtag vampire. Vampire. Ja. Vampire nest. Sånn er der, så deler jeg den. Der er den ute. Og så, hva er det her? Klassisk antikk piano. Av å nå... Ok, er det noe bladdatmos, eller? Åh, oh, Jesus Christ! Jeg håper.
Å, please si at jeg husker å skrudde opp lyden her. Å, den var på hovedvolum på 100, så jeg håper at dere hørte det der. Vlad! Seriously? Åh. Ok, men hvis du serverer frokost, eggerøret med bacon. Jeg tror jeg bare kjører sesong. Sesong? Hvorfor sier jeg sesong? Men serieavslutning her, og så kommer jeg tilbake med grillen på fredag. For jeg vet ikke hva jeg skal finne på lenger. Altså, det begynner å bli så begrenset med tid. Katrin, du kan... Jeg skal bare pause litt her nå. Nett? Nei. Les dødsannonser. Det var det voldsomt da. Ok, sånn. Og så slutter du å lage. Slutt å lage. Slutt! Kan du gå og sette deg der? Alle dager? Weird. Det har jeg aldri sett før. What do you want? Nei, vi tar avspasseringer. Hvor lenge er den til Lilly for ungene? Å, Gud, vi kan ikke glemme de. Hun er gravid i andre trimester, og hun hater jo barn, så... Hun synes ikke at det er så veldig greit å være gravid, hun. Men, vet du hva, vi tar og jukser frem her. Pregnancy face, gravid føder. Sånn, så er vi da ferdig med den. Fat dread. Hvordan går det her? Is it burning yet? Ok, det er sånn creepy musikk her også. Altså, nå vil du henge med meg. Nei, nå er det for sent. You had your opportunity. Kan du... Hvorfor er du flau? Ok. Kan du få født? Pop that baby. Det er vel fordi jeg ikke har... jeg må ha en tom babykurv. Får jeg kjøfte? Baby. Baby. Yes, det får jeg. Setter vi da den der. Nå skal vi jo egentlig ha trillinger, så... Ja. Få baby! Jeg har glemt å spørre dere hva dere vil at babyen her skal hete, da. Det ble en gutt. Victor og Lily Fang. Ja, Victor Junior. Det ble en jente, Lily Junior. Og en jente til. What? Hva skjer? Hvor er de andre, egentlig? Ok, den er ikke født enda, for den står liksom... Nei! Vi har klart å hacke spillet, folkens! Nå
Hvor mange vi nå? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg har klart å hacke spillet. Sweet! Men det vi da kan gjøre... flere valg. Gå på et arbeidstrin. Kan du få... Det brenner ikke! Blant eldre, I don't care what you are. Gå opp et alderstrinn, og gå opp et alderstrinn. Oi! Det spillet her helt sjukt! Hva det som skjer? Åh, herregud, jeg elsker å spille her. Jeg elsker det så sykt. Ungen der jo helt possessed, da. What? Ble eldre? Åh, det måtte jo selvfølgelig være båt I tillegg. Hva gjør? Åh, herregud. Usynlig baby. Åh, love this game. Ok, så det vi da gjør. This house is going to burn down. Jeg gidder ikke betale regninger, fordi vi ferdige nå. Hvorfor kan jeg ikke kjøpe ting? Skriv, spill. Bestill. Kan jeg kjøpe vododokke? Kult. Kan du da gå med... der den. Cool! Kan du gå hit? Og så tar du da bind til. Vi skal så bind til Lilias. Ingen vil kjøpe den jinglen. Lykke! Lykke til neste gang, ok. Ok. Har jeg ikke klart å få binde? Bind til Lily. Hvorfor går det ikke? Der den binder til Lily. Åh, utfører! Ditt. Funker det ikke? Jeg ser jo Lily bak der. Lek da. Herregud, for noen dårlige greier. Dytt. Det funker ikke.
Why isn't it working? Voodoo-smerte av å bli utsatt for voodoo. Au, det som om du blir stukket med nåler, litt som når foten din sover, bare over hele... Å, herregud, det det dårligste noensinne, ass. Hei, Vlad, get off that computer. Gå hit og sitt. Og så går vi på... Bestill. Fyrverkeri. Kan vi ta en hel haug av de, og så kan vi ta heller de her, de batteriene. I stedet for de her. Sånn. Gladdy du Vlad. Får du komme deg ned hit? Teleporter hit. Da driver du med. Kos. What? Weird. Kan vi sette ut de her? Nå det slutt. Og vi skal avslutte med et pang. Ikke sikkert jeg får tatt unga der, men... Forrør på... Ja, det der. Ok. Sånn. Glad, kommer du deg ned hit? Flott. Du virker som at du dum nok til å bare gå og tempe... Åh, nei, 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 nei. Catherine kan jo ikke dø. Gå dit. Sånn. Vlad bare, see ya, don't want to be there! Kom igjen da. Du bra teit da, når du går inn i flammen! Tredje grad, så han løper til sola. This is how Vlad goes! Jeg er ikke det der, jeg brenner ikke ned det der! Jeg brenner ute her da, men jeg brenner ikke det der! Åh, herregud. Hvordan går det ned der da? Glatt hadde av å være for mye ute i solen. Ok, der går han. Der... Nei, Victor! Ikke vær som helt, da! Åh... Skjer opp her nå. Ja, han ser som Catherine går opp. Husker jeg å legge ut Catherine? Det er jeg ikke helt sikker på. Men jeg tror jeg kanskje har det i det her biblioteket mitt, hvis dere vil at jeg skal legge ut Catherine. Så det går inn i flammene. Victor! Nei, ikke slukk, ikke slukk, ikke slukk. Gå hit.
Fikk bare 130 simoleoner. Der dør han I en brann. Prøver å få en ny brann her. Se på død. Fint. Leis over. Ass, det ordner seg. Men så Victor og Lily står bak der og griner som bare det og... Der ble Vlad borte. Der kom jo Watt tilbake. Gjorde ikke det? Jo. Yes, we did. Der kom han. Der han borte. Kan det her snart begynne å brenne? Catherine kan jo egentlig bare gå og kjøpe mer fyrverkeri. Bestill. Fyrverkeri. Tar vi de her batteriene. Og så tar vi ikke og setter ut alt samtidig. Sånn der, og Victor bare, fyrverkeri, kult! Funket det ikke? Åh, god! Ja, men da går vi sterkere til verk, så vi... Ikke du, men du går og tar den. Du kan ta den. Og du kan ta den. Klemme Bob og vær vennlig overfor Bob. Victor! Nei! Slem Victor! Lily! Jeg visste at jeg ikke likte det her, altså. Kan du gå hit? Gud, kan du slutte? Kan du bare bli borte? Gå hit. Der dør Eliza. Kan du være neste mann nå? Nei. Tror jeg han går nå. Gå hit. Victor! Å, herregud. De to her. Gå hit. Hvis du prøver deg nå.
Nei. Å, herregud, hvorfor enkelte så vanskelig å bli kvitt? Gå hit! Å, herregud, vet du hva? Da finner vi på alternative måter også. Dette går jo ikke. Ny fane. Cheat code. Sims 4. Death. Ok, death by fire. Det funker tydeligvis ikke, fordi de skal hele tiden. Drowning. Kan prøve på laughter, da. Ok. Oi, hva gjorde jeg der nå? Hva gjorde jeg der nå? Sims, punktum, punktum. Add, underskrift, buff. Buff. Hysterical. Og så gjør vi sånn. Og vi gjør det samme på han. Hysterisk. Du jukset for å få dette humøret, jeg ble mente. Du er jo snart tørst også, da. Så, men det vi kan gjøre, da. Victor er for elendig til å gjøre dette. Ok, nå da. Morsom. Grimase med gøy alle øyne. Dra vampyrordspill. Vi må prøve å få det siste her. Kanskje du har noen flere. Hvorfor ligger vampyrene alltid lakserne i kista? Fordi det dødstrøtte. Sånn. Katrin? Kan du, please? Ten. Tror Victor skvatt. Ten. Lily, can't you just go? Gå hit. Der du Catherine. Klokka ett på natta. Ellers så kunne vi bare fått Lily og Victor til å gå ut. Men, altså, det her er jo egentlig litt perfekt avslutning det også. Fordi nå dør Catherine. Og det gjør at da Victor og Lily da kan flykte. De har jo fått babyer. Couldn't be better. Så de kommer jo til å bli borte de også, etter hvert. Men da tar vi og lås opp. Og lås opp. Og run, people, run! Åh, kult. Det er urna til Vlad. Det var litt spesiell. Er Catherine's urne sånn nå, eller? Det er den ikke.
Bob og Eliza, vi har ikke fått noe jul enda. Ja, det er bare Lily som står oppå. Gå hit! Gå hit! Cool! Cool, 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 cool. Men da tar vi og går i verdens administrasjon, lagre. Ja, da var serien ferdig der, da. Det ble ferdig litt før jeg trodde den skulle, men jeg kjenner jeg savner skikkelig Grelda og familien der nå, og dere er jo så flinke til å komme med tips til den serien. Altså, dere har kommet så mange tips. Og før jeg begynte å spille inn i sted, så fikk jeg også melding fra deg om at hun digget den serien, og det satte jeg veldig så pris på. Det var egentlig litt kult å høre. Men de bodde vel her, men nå er de jo loaded med money, så de kan egentlig flytte hvor de vil. De trenger 4 soverom, så da kan de flytte dit. Ja, jeg må huske å ta meg de da. Flytt ut med utstand. Hvor mange er det i den leiligheten du bodde i? Det er bare 1 soverom, så det funker litt dårlig. Men da går vi over hit. Flytt hit og selg møbler. De opplevde et mareritt, men de kom styrka ut av det. Men da håper jeg at dere har hatt det morsomt med denne serien her, selv om det ble mye tull og lite progresjon. Og så håper jeg at dere gleder dere til Grelda kommer tilbake, og jeg gleder meg i hvert fall skikkelig, fordi jeg har noen skikkelig gode planer der da. Uansett, tusen takk for meg!